som en mediene. Jeg forklarer dette i videoen, men her er meg som flytter ut i mindre enn 24 timer og flytter inn med storebroren min. Ok, ha det. Så akkurat nå er klokken 7:30, og det er søndag 9. februar. Snart så skal jeg dra hjem til storebroren min og sove der til i morgen. Grunnen til at jeg skal sove der til i morgen er fordi at vi har ikke normal skoledag i morgen. Jeg er nødt til å dra på sånn skoler for videre utdanning og besøke dem og se hva skoler vi går på til neste år og bla bla bla. Ikke det at jeg kommer til å gå på skole til neste år, men da er det mye smartere å bare sånn sove hos broren min, fordi han bor 10 minutter med buss under sentrum, og jeg bor sånn en time med buss under sentrum. Og så er det litt gøy å bare flytte ut i mindre enn 24 timer. Så jeg tenkte jeg kunne vlogge det. Vi skal snart kjøre. Jeg tror mamma skulle være i bil siden på verksted, så da ble vi kjørt. Storebroren min bor med 2 andre kompiser. Jeg skal sove på loftet. Jeg har tatt og pakket sekken min med ting jeg trenger. Og nå er sekken min stappfull. Jeg har også funnet fram en banan så jeg kan spise. Jeg har skrevet navnet mitt på den. Det er i alle fall det jeg skal nå, og jeg skal vlogge det. Nå skal vi ta og kjøre. Jeg fikk i alle fall beskjed om å gjøre meg klar, så jeg har sekken på ryggen. Det ser ut som jeg er sånn type sånn Dora the Explorer og skal på tur. Jeg skal jo faktisk være vekke i mindre enn 24 timer. Stygg lampe. Nå er jeg i leiligheten. Hæ? Nå er jeg i leiligheten til broren min, og vi har satt opp rommet mitt. Kinda. Av et eget rom på loftet. Vi var på butikken, og jeg kjøpte... Vent, jeg må lage en haul. Hva jeg kjøpte på butikken? Så det første jeg kjøpte på butikken var... nudler, så jeg kan spise til frokost i morgen. Og så energidrikk, som jeg kan drikke nå. Det er det jeg kjøpte. Og så skal jeg stjele... Jeg skal stjele yoghurt, så jeg kan spise. Og så trenger jeg banan med meg. Så da har jeg alt jeg trenger til å leve. Overleve. Bli miljøvennlig, sa de. Vi har poseproblem. Ikke min feil. Det var skjelte. Jeg skal filme utsikten herifra. Kan jeg åpne døren? Terrassedøren? Kan du ikke rive ut døren? Jeg prøver. Oi, det regner. Det var litt tråkete ute nå. Men man kan i alle fall egentlig... Jeg tør ikke gå ut. Det er vårt. Man kan... Oi da. Nei, døren. Man kan sånn egentlig se opp til. Er det Ulriken man kan se opp til? Ja. Der er brannstadion et eller annet sted nedi der. Og sentrum er sånn der borte. Nå må jeg prøve å lukke døren uten å ødelegge den. Jeg dro ut dørhåndtaket. Hvordan fikser jeg døren nå, da? Må jeg dra den, ja. Men jeg får ikke på dørhåndtaket. Jeg er helt ødelagt nå. Oi, sant. Oi, shit. Er det helt ødelagt? Nei. Jeg kommer på besøk i sånn et par timer og ødelegger dørhåndtaket. Nå er klokken 9:30. Nei, 9:30. Klokken er 9:30. Nå tenkte jeg at jeg skulle stjele en yoghurt, så jeg kunne lage min mat. Jeg fant en skål. Jeg skal ta yoghurt. Oppi skålen. Så skal jeg ta og kutte opp denne bananen. Jeg tok en yoghurt og en skål. Og nå er denne her fylt med banan. Au, jeg må finne en skjær. Så skal jeg bare ta og helle hele yoghurten oppi. Og så har jeg energidrikken min. Jeg tenkte egentlig å drikke den i morgen, men jeg tror jeg bare drikker den nå. Ganske så bra lunsj. Nei, kveld. Ganske så kreativt. Jeg har spist yoghurt. Nå skal jeg gå og lage popcorn. Stjele popcorn. Det er mikro her. Jeg trengte popcorn. Klokken er faktisk 10:50. Jeg må snart kanskje opp på loftet mitt, siden jeg må opp klokken 8. Nei, ja. Kanskje jeg skal stå opp klokken 8 i morgen. Ok. Nå har jeg popcorn. Nei. Jeg fant en hat. Jeg fant en bucket her. Hva er det bucket her? Klokken er nå 1:15, kanskje? Ja, klokken er 10. Nei. Klokken er 1:04. Hvorfor er jeg så dum med klokken? Og jeg er oppe i, oppe på loftet mitt. Og jeg tenkte jeg kunne vise hvor det er jeg skal bo i nå. Det er ganske kaldt her, så jeg har tatt på ovnen. Jeg bare vet ikke om ovnen i det hele tatt fungerer. Jeg skal vise hvordan hele oppe ser ut. Her er døren vi kommer inn. Og så er det et speil her. Så her inne er det et bad som ikke fungerer. Så det er litt sånn dumt, for jeg kan ikke gå på do her oppe. Jeg må ned for å gå på do. Men det går fint. Og så selve rommet ser sånn som det her ut. Akkurat her så er det bare sånn masse puter og masse rare greier. Og her kan det være kjøkken. Og så bort fra her. Her er ovnen min, som jeg håper fungerer. Kan lage lyder. Oi, der er sengen jeg skal sove på. Det ser ut som noen gikk i trappen. Det er litt skummelt. Så, dette her er mitt, min crib for the night. Og utsikten her er enda bedre enn den er nede. Nå er jeg nødt til å ri opp den lille sengen min, som er veldig søt. Så jeg har fått sånn sengetøy til å ri opp sengen. Så jeg tenker jeg må gjøre det nå, for jeg vil legge meg under dynen og se på YouTube. Ok, og på kamera står der. Jeg tør ikke snakke så alt for høyt, for det er flere folk som bor i hele dette huset. Jeg har nødt til å stå opp om sånn 7 timer, kanskje? Jeg vet ikke helt hvor bussen går fra heller. Er det en ende på? Den er i hvert fall død. Siden vasken ikke fungerer, så jeg har tatt med meg et glass med vann opp. Og nå har jeg litt sånn... astma. Jeg har kun tatt på lakenet. På andre siden av rommet så har jeg masse dyner å velge mellom. Sånn, her har jeg mitt nye lille hjem. Ovnen fungerer. Jeg har ikke pusset tennene. Jeg vet ikke om jeg gidder å pusse tennene. Jeg tror jeg bare gjør det i morgen tidlig. Akkurat nå så bare ligger jeg bare her i sengen min. Klokken er 10:50. Jeg skal dra ganske tidlig i morgen. Jeg kunne ønske jeg skulle vært her lenger. Så det her er liksom ikke sånn flytte ut. Ordentlig flytte ut. Men det går fint. Det er litt irriterende. For jeg er allerede på do. Jeg synes jeg hørte en lyd. Det er litt skummelt da. Det er litt skummelt. Oi da. Jeg må på do. Jeg har byttet klær egentlig ikke. Jeg har på meg mine lilla bukser. Jeg skal ned nå. Så jeg skal ta på meg skoene. Fordi trappen er skitten. Det er nesten sånn at jeg har lyst til å ta på meg boblejakke når jeg skal sove. Jeg burde hatt med meg Crocs. Jeg liker veldig godt Crocs. Jeg har Crocs hjemme. Det lukter vafler.
Klokken er liksom 5:05 på natten, og jeg tror kanskje jeg bør legge meg snart. Jeg er ikke trøtt i det hele tatt, men jeg har lyst til å sove, fordi jeg har lyst til å være uthvilt til i morgen. Jeg skulle tatt med meg sovemedisinen mine. Jeg tenkte det at jeg har ikke vist hva jeg har pakket med meg til å være her i sånn mindre enn 24 timer. Så jeg tenkte jeg kunne vise hva jeg pakker til disse få timene jeg er her. Greit. Jeg er jo her i mindre enn 24 timer. Jeg kunne ønske jeg hadde vært her lenger. Men jeg skal vise hva jeg pakket med meg, fordi jeg pakket denne sekken. Jeg har alltid med en paraply. Jeg lurer på om jeg har mistet lommeboken min. Nei, jeg har lommeboken min. Så jeg har pakket tannbørsten min. Og så har jeg bare sånn enkle ting oppi her. Sånn powerbank, lommebok, votter. Resten av tingene mine har jeg egentlig slengt på gulvet. Den her. Her har jeg deodorant, astmamedisin, scrunchie, parfyme, klemmer, smykker. Oppi denne har jeg sminke. Buksen min som jeg gikk med i dag, med belte. Og buksen jeg har på meg nå, har med meg en sånn her. Hårbørste. Så jeg med meg lader til Mac-en min, og telefonen min, og Mac-en min. Jeg er veldig fornøyd med min lille sovekrok. Og sengen er overraskende myk. Klokken er 2:30 på natten. Her er enda et vindu. Det var litt kult. Jeg vil ikke sove. Jeg er alt for våken. God morgen. Klokken er sånn 8 akkurat nå. Litt over 8. Og jeg er iskald. Det er iskaldt her. Jeg har bare lyst til å kle på meg og gå ned. Så jeg skal kjappe meg. Så jeg tenkte jeg bare kunne lage en sånn at jeg hopper. Og så har jeg på meg klærne jeg skal gå med. 1, 2... Det er den beste hoppingen og overgangen noensinne. Det er sånn cirka sånn 1 time til bussen går. Og jeg er nødt til å spise frokost. Jeg tror ikke jeg gidder å sminke meg, fordi jeg bare gidder ikke. Nå må jeg pakke tingene mine. Det er litt trist. Jeg likte meg her oppe. Jeg tror alle sover. Men jeg tenkte nå at jeg kan lage nudlene mine og koke vann. Ok. Nei, jeg må ikke stå den helt da. Jeg tenkte jeg kunne sitte her og spise. Gjelder det et bord og ustødig. Og stol gynger. Men det er veldig lenge siden jeg spiser nudler. Frokost. Ja, jeg skal endelig pusse tennene, men jeg må stjele litt tannkrem. Dette må ha tannkrem. Jeg har aldri glemt tannkrem. Nå skal jeg gå til bussen. Hvilken vei skal jeg gå? Jeg er egentlig litt redd, for jeg vet ikke hvor busstoppet er. Og så når jeg gikk på Kyss-appen, så sto det at busstoppet var sånn 30 minutter rundt. Og jeg har 10 minutter på meg før bussen går. Hvilken vei skal jeg gå? Jeg fant ut at jeg skal stoppe denne her siden, fordi jeg spurte noen. Men de virket veldig morgengretten, men det går fint. Det er mandag i dag, sikkert derfor. Nå er jeg i sentrum. Jeg er i byen alt for tidlig, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre på nå. Fordi jeg vet ikke hvor noen av vennene mine er, så jeg må bare stå her alene. Jeg er ikke sulten, så det er ikke vits i. Jeg kan kjøpe smoothie. Jeg går og kjøper smoothie. Jeg har en plan. Jeg skal kjøpe smoothie. Det er smart. Ok, det var alt for denne videoen her. Tusen takk for at du så på. Og som du ser, så flyttet jeg faktisk ikke ut. Jeg bare overnattet hos broren min, så ikke klikker på et i det hele tatt. Men jeg håper du likte denne videoen. Hvis ikke, det går bra. Så snakkes vi i min neste video. Det er bra.